Hjertelig velkommen til informasjonsfilm i IKT-MOOC for uke 36. Vi fryder oss om dagen om høy aktivitet i MOOC-en vår. Sist uke hadde vi 82 000 sidevisninger inne i Canvas, og vi venter enda flere denne uken. For det blir stadig flere studenter i dette studiet. Denne uka passerer vi 400 studenter, men vi har jo fleksibelt opptak helt fram til 1. oktober. Og i den anledning så har jeg fått et spørsmål fra studenter som enten har startet sent på studiet, eller levert en oppgave, fått en tilbakemelding og levert på nytt igjen. Og da har spørsmålet vært, må vi vente etter 15. november før vi får svar eller ikke? Svaret er nei. Jeg kommer til å komme tilbake med mer informasjon om utsatt retting av eksamenene i en informasjonsfilm i uke 39. Så må jeg bare unnskylde at vi har spammet en del av dere med e-post på HIØ-kontoen deres siste uke. Det var absolutt ikke mening, og vi ber om unnskyldning for det. Det som skjedde var at vi gjorde om den tilbakemeldingen i det øyeblikket du får en bestått vurdering av sensor, og det resulterte i at vi sendte ut en mail til hver enkelt student to ganger. Så dere som har vært ivrige og levert masse, dere har fått masse mail, dere som ikke har kommet så godt i gang, dere har fått færre mail. Men uansett, se bort fra disse mailene dere har fått i løpet av uka. Og så vil jeg også klargjøre litt på de aller fleste oppgavene i IKT-MOOC så står det 100 poeng når den er bestått. Men i noen ytterst få så er det også mulig at det står godkjent eller ikke godkjent. Og godkjent det betyr da bestått. Godkjent er jo egentlig en betegnelse vi ikke bruker, men fordi at Canvas ikke kan gjøre noe annet så står det eventuelt bestått. Så når du titter i gradebooken din så skal det stå enten 100 eller godkjent på oppgavene når de er godkjent og bestått ifølge sensor. Så har jeg noen gode og dårlige nyheter i forhold til programvare. Neste uke så er det jo presentasjon og presentasjonsprogrammer som er tema. Og der har vi blant annet en oppgave i et programvare som heter Prezi. Og Prezi de har gjort om brukergrensesnitt sitt noe. Og vi har jo sagt at dere må bruke høyskolekontor i oppgavene dere gjør. Vi har valgt å gjøre et unntak for Prezi. Det går an å logge inn med sin høyskolekonto, men det er så avansert at jeg ikke engang tør å prøve å forklare dere her hvordan dere går fram. Vi har lagt ut informasjon inne i modulen om hvordan du nå skal gå fram når du oppretter en Prezi-konto. Og så har jeg fått spørsmål om, etter at sensor har eventuelt godkjent den innleveringen, kan man da slette innleveringen, og svaret på det er ja. Andre gode nyheter i forhold til programvare denne uka er at vi har fått på plass studentlisens gratis for dere i programvaren Explain Everything og Smart Notebook. Informasjon om dette får dere hvis dere går på moduler og helt øverst velger programvare. Der finner dere serienumrene for denne type program. Som dere kanskje har oppdaget, er vi mange som veileder dere i dette kurset her. Og vi er nå oppe i 7 veiledere som prøver etter beste evne å svare så raskt som mulig på de spørsmålene som dere har. Og det er jo 2 Magnuser, det er meg, Magnus Nord og Magnus Johansson. Det er Ole, det er Anette, det er Eva, det er Marianne, og fra og med denne uka så kommer også Amar inn på lasset og skal prøve å hjelpe deg etter beste evner. Og så til slutt en liten oppfordring fra meg som kanskje høres ut som mas. Kan dere være så snill og stille fagspørsmålene i Canvas? Mange bruker fremdeles Facebook til fagspørsmål, og på en måte så skjønner jeg det veldig godt, for det er en tendens til at svaret kommer litt raskere der. Men vær så snill, ikke still spørsmålet både i Canvas og på Facebook. Problemene våre når vi svarer på Facebook, det er at dere stiller jo så mye spørsmål, og det setter vi veldig stor pris på. Men dette svaret som jeg gir i dag, om 2-3 dager så er det så langt nede i feeden på Facebook at neste man stiller spørsmål igjen, for man klarer ikke å lese seg fram til spørsmålene. Derfor fungerer jo diskusjonsforumet i Canvas som et slags frequently asked questions, fordi det er ikke sikkert at alle studenter jobber med samme oppgave til samme tid. Lykke til videre, vi ses om ikke lenge igjen i en ny informasjonsfilm i IKT-MOOC 2019.